Norsk-Kazakhisk kultursenter. Vår gruppe cirka 4 år som vi eksisterer. Og så har vi laget en folkedans som heter Akkomsen, hvor vi viser kazakhiske ornamenter som blomster, fontene og tulpaner, liksom, og de ornamentene gjennom, leses gjennom håndbevegelser. Ja, den kjempefin. Vi deltar nå 5. år på rad, og jeg veldig glad. Det vokser mer variert, og jeg ser utvikling, omfattende program. Nå involverte barnet hvert år. Noe nytt finnes på festivalen, og det kjempefint å delta. Men dere kommer neste år?